vet dere hva? Vi har fått munchpack for oktober i posten, og det skal vi åpne nå. Vi skal åpne nå. Nå? Jeg liker ikke sånn, jeg. Jo, det blir spennende dette her. Det blir jo kjempedeilig. Jeg hadde trodd han skulle være større. Ja, men vi får åpne likevel. Kanskje det er noe godt inn i, vet du? Hvem vet? Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og dette er mamma Norway Twins. Hun skal være med og åpne månedens munchpack, som dere ser, som er en litt sånn Halloween edition. Ja. Vi sitter i kostyme. Jeg bare begynner, eller? Ja, åpne opp. Åpne opp. Dette er første gang, første munchpacken min, tror jeg. Ja. Wow, Pia, se her. Pia, se her. Første tingen er den her, og den tror jeg jeg kommer til å like. Det ser ut som ostepopp, bare at det står her at det er bacon smak på. Den her er fra Brasil, takket være, det vet vi, takket være appen som Guro har brukt. Og den koster $2. Og ja, den her gleder jeg meg til å smake på. Jeg kjente det ble litt nedtur med bacon, ja. Ja, og da ting nummer to. Corny Big Multi Grain Bar, og grain, er ikke det bare det? Det er som korn, liksom. Korn, ja. Mm. Og mer sjokolade. Corny er faktisk noen av de beste sånne barene som jeg kjøper i Sverige. Mm. Så det merket her har vi kjent med før. Ja. Eller kjent med fra før, heter det. Men vi fant ikke noe ut av den, for den skanna ikke. Det er jo strekkode her, men vi fant ikke noe ut av den. Og da... Men den ser god ut, ja. Ja, ja. Det gjør den. Så spennende. Så har vi den her. Det er en Honey Stinger Lemon Waffle. Så en sitronvaffel. Den er fra Canada, koster $2, og... Det kjennes mer ut som en kjeks. Mm. En myk kjeks, for han er ikke så veldig hard. Men, det ser ut som kommer til å være veldig tørt. Hva heter den kjeksen som dere synes er så godt å ha med ost og kjeks, som er sånn store runde, ja, som du kan dele på midten? Og hva heter den nå? Start. Start. Ja, det ser sånn ut. Ja. Neste tingen er fra Malaysia, og jeg synes det er litt rart, for det står jo ikke noe annet enn London på den greia her. Roll? Det er London Roll med kokosnøtt og... Drue? Eple? Det skal være det der? Ja, nei. Eple. Eple. Det er grønt, så, i hvert fall. Ja. Det ser ut som det kan være noe sånn der, litt sånn der rullekake-lignende, bare at det kanskje der... Kanskje er Alan Twinkie? Jeg vet ikke, men han kjennes ekkel ut, for å være særlig. Han er helt mjuk. Og den siste tingen oppi munchpacken, det er en plastiksrull med noe inni. Og det er ikke rå å skjønne hva som står, for det står på... Kinesisk, koreansk, japansk. Og det er sikkert noe sukkertøy inn i en plastrør. Ja. Og sånn, ja. Og så ikke kom det opp noe på appen heller, for det kom bare no product found eller noe sånt. Ja, og det kan ikke lese noe heller, for det står ikke på... Nei, lekkert, lekkert. Men spennende, spennende. Vi liker dette her. Ja. Ja. Så da, for å avslutte videoen, så tenkte vi skulle smake på en ting. Ja, så da smaker vi på den som vi... Ja. Eller to ting da, for to ting. Da smaker vi på den, og den her sitter mamma med. Vi ikke ødelegger pakningen, for vi må finne en nærbilde på. Ja. Kake, rullekake. Del i tre. Kan jeg gå inn i karakteren og si at jeg nekter å smake? Nei, det kunne jeg ikke. Nei. Skikkelig sånn... Sjekk! Ja, mamma, jeg er operert, for jeg kan ikke spise så mye. Og jeg skal opereres. Og det lukter godt, og jeg tror det er godt, ja. Abda, bada! Jeg spiser blå hår. Det var ikke gærent. Hvor er det blitt av det grønne som det stod på bildet? Jeg vet ikke. Ja, det var lurig. Og de har glemt det der grønt. Det er ikke, noe, det er ikke et grønt flak, kan jeg. Men det var godt. Ja. Ja, det var faktisk ikke så verst. Positivt overrasket. Ja. Eller, men se da, det er en sånn smilefjes på denne her og greier. Og så tar vi den. Det er noen små som ligner på flortabletter. Er det der vi har fått flor? Du, nå tenker jeg at vi får dette her. Jeg er ecstasy. Hun går til å fly rundt som sånne Duracell-kaniner. Munchpack sender ikke ut ecstasy når flyr det. Det er som en dårlig versjon av Knott. Ja, for den tror jeg ble bortsett. Det er ett tygge som er vekk! Ja. Hokus pokus! Flip! Jokus! Det var... Jeg tror for forrige munchpacken vi fikk var vel den der jubileumsgreia, så da var det så mye. Så jeg satt... Første inntrykket mitt var, oi, det her var det lite den gangen, men det er jo det vi har
bestilt, for vi har jo Munchpack Mini. Ja. Nettsidene til Munchpack er linket under her, sånn at dere kan gå inn og lese mer om Munchpack hvis dere har lyst til å få deres egen i postkassa. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk til mamma som var med. Bare hyggelig. Og så snakker vi. Ha det! Ha det.